필요한데. 머리. 왜 그래? 세미요. 네, 요백 스테인업 med keeperne. Velkommen og skal hilse på meg. Så vi har et fast blikk og et skikkelig håndgrep. Hva er det du signaliserer da? Hva signaliserer du da? Bestemt. Da er du bestemt, ja. Og du, sant? Hei, jeg er kommet her. Fortell meg noe jeg har lyst til å vite, sant? Den er viktig, altså. Er dere varme? Vi begynner aldri å gripe trening uten at vi har forberedt kropp og hjul på det. Det betyr at vi ikke er varme. Hei! Nei, bra. Nå skal vi bli varme. Nå må vi bruke 6-20 minutter på å bli varme. Det vi gjør nå, det at vi begynner med litt passningsdel. Vi kommer til å slå ballen den der. Slå ballen på in touch. Bak skikkelig. Sånn. Og samtidig skal vi begynne å kaste ballen her. Ok? Ja. Når vi fanger med to hender noen ganger, så vil jeg til hvert at vi skal begynne med en hånd. Ok? Utfordrer andre, begynner med to, det blir sånn. Kanskje noen ganger må en kontrollere ballen før dere starter på nytt, ok? Dere bytter litt på det, bare rullerer. Vi begynner å være sammen. Ja, ok. Ja, mister vi kontroll, må vi på en måte restarte hele greia. Kast litt hardere, ofte litt lettere, og kaste litt hardere. Så det er en lumpeball av en sånn her uselig greie, da. Det gjør ikke noe, at det blir litt feil av at det gjør ikke noe. Start av meg på nytte. Kom igjen, kom an! Ok, en forlengelse av det her. Og så er det for Ola. Blir det å ta imot ei hånd? Nei, jeg har gjort det mye jeg gjør da. Jeg kastet opp. Ja, nei, det kan være forskjellig. Er du klar? Ja. På venstre. Dere venter litt, og så passer dere fest, og setter dere press. Det her er vanskelig første gang, men jeg har gjort det noen ganger. Funker det? Garantert! Ok, greit! Bra! Får du passninga? Begynner der, så der! Jeg kan skyte når som helst! Du skal få, du får passninga! Mari? Ja, få passning! Slå! Skikkelig passninga! Og vi har skikkelig passninga! Det skal være bang! In touch! Kjempeforhold her! Hver passning skal være perfekt! Så kommer du! Ja, bare kom an! Bra! Ok! Kom an! Knallhare, vi skal skille i mentoren. Var det forskjell? Var det forskjell? Slå. Litt tettere. Vi har litt tettere. Ok, Ola. Ola, vær så god. Greit. Nå vil ikke, du skal ikke bevege deg så mye. Kjør inn litt ned før vi begynner keeper. Nå kan du få skurr på meg. Ikke så harde passninger, men litt tettere. Så vi stresser litt tidsmessig. Kanskje det er bedre å bruke bare to passningsstasjoner her. Jeg har ikke brukt tre før. Men at vi er så mange, så vil jeg at det flest mulig skal ha aktivert på. Du får skudd for meg når som helst. Ok. Ja. Ikke beveger så langt ut. Hvor er det? Ja, kom an. Få ny passning herfra. Ja. Høyre og venstre.
borte. Bommen er forberedt på skudd hele tida. Vi slenger ikke på skudd. Ah!
hvert fall han må forholde seg til meg, da jeg skyter. Sånn? Han må enten ha kommet seg fram mot komposisjon, det kan være at dere drar i eller bytter det sånn, ok? Jeg skal skubbe deg etterpå. Det må være litt sånn. Du varierer i skuddet igjen, og skytter kommer til å skytte litt sånn voldelig stusskudd da. Ja. Ikke sånn at man må få sjans å komme fram. Ja, det blir litt mye. Du prøver å dra litt og holde litt igjen i stedet, så blir sånn litt nærmere, litt nærmere. En litt foran nå, prøv å kjenne litt på det. Ja, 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 oppi! Kom an, vi kunne ligge der nede! Ta dere bare og skyt noe! Kom an, hold litt igjen, hold litt igjen! Ja. Hva til? Hold litt igjen, kom igjen da, dytt litt på! Ja, du kan ikke gå for langt ut og gjøre det sånn. Passer målet ditt. Bra! Bra! Det er bra. Det var en spesielt litt i akkurat det skulle du ta med. Hopp, hjelp, hopp til!